offisielt første video på mitt nye rom. Jeg er ikke ferdig langt ifra, men jeg tenker at det her skal bli en av mine faste steder hvor jeg kommer til å sitte og filme. Og jeg fikk et veldig bra forslag om at jeg kan ha tegningene fra den forrige leiligheten på den egen her. Hva er egentlig poenget med introer? Dere ser jo hva slags video. Jeg skal i hvert fall lage en hatkommentar. Nei, den heter ikke det. Jeg skal lage en fucka kommentarer video, og ikke alle kommentarene er fucka, fordi jeg får veldig lite. Altså, grunnen til at jeg kaller det fucka kommentarer er fordi at jeg får veldig lite hat. Det er veldig lite sånn der, gå og drep deg selv, lek i veien. Det er mer sånn, kan vi pule? Ja. Så det her er jo absolutt ikke kommentarer jeg blir lei meg av. Jeg har sittet periodevis og prøvd å finne kommentarer, og det har tatt meg flere uker, og jeg tror jeg har funnet sånn 20-25 stykker, så la oss hoppe inn i det. Mener ikke å være frekk eller noe, men dette suger. Hva er det du mener at det skal være da? Snilt? Du er et fugl. Hva er det du prøver på å reke deg selv, for det høres som ut, hvorfor sier du at han er stygg når du diser deg selv? Prøver på å reke deg selv, høres så stygg når du diser deg. Ja, tenker jeg, vi hopper over den. Kan du vise pupper i en video? Er du full, vil du knulle bæsj-emoji? Jeg bare lurer, Anne Eidsmoen. Er det sånn dere sjekker opp gutta, eller sånn? Stopp med det. Vis fitta uten sensurering. Jeg tror da at uansett om jeg laster opp en video med fitta mi på, så kommer YouTube til å sensurere den uansett. Hvor det blir bannet og sånn, så det er... Ja, det er litt kjedelig da. Bra diss, ass, men du disser deg selv! Denne ble kommentert på Roast Yourself-video. Så. Hvorfor klemmer du deg på puppene? Jeg er litt sånn usikker på om du er en jente eller en gutt, for det står lillemor Benny. Så tenker jeg sånn, ok, hvis du er jente, så kan det være at du ikke forstår det fordi at du er såpass ung at du ikke har fått pupper enda. Men så tenker jeg at hvis du er gutt, så ville du skjønt om du var jente. Det er helt jævlig digg å stå og klemme deg på puppene, skal jeg si det. Jeg runker, du er fin. Og når jeg så på den navnet her, så lurer jeg på om du er i slekt med han Brovold-fyr. Homokatt racist. Pull deg selv i ræva og i fitta. Ok, homo. Det er ikke. Katt er heller ikke. Altså homokatt. Jeg vet ikke om det er noe dere pleier å si på barneskolen, men det er ikke noe jeg har hørt om hvertfall. Racist. Det er ikke. Hvis det er å pule deg selv, du mener, så gjør jeg det. I ræva og i fitta. Jeg kan ikke pule meg, altså, jeg har ingen dildo, så jeg fikk gjort kurava, og fitta, det kan jeg nære, men ikke akkurat nå. Men så har vi jo litt sånn grammatikk her da, jeg vet ikke hvilken klasse vi går i, hvis det er sånn først, når man lærer liksom litt sånn komma-punktum, er vi litt senere, ja, kanskje. Jeg lurer på om det er en enkelt norsklærer her som burde fått sparken, men ellers så tenker jeg Fortnite Gazi 1, at, jeg tror ikke det går an å redde deg, beklager. I løpet av denne tiden hvor jeg skulle finne kommentarer til videoen her, så fant jeg 3 kommentarer som jeg tenkte at jeg har veldig lyst til å plassere i banneren min, som blant annet fikk ingenting ut av denne videoen, men fy faen så tidlig. Jeg tenker at det er liksom litt sånn description of my channel, det er sånn, skjønner ikke hva som skjer her, men det er litt gøy. Så har vi en litt sånn forstyrrende kommentar her, men vi skal se om vi klarer å hjelpe deg også. Vil du ha sex med... Meg er bor i Odnes, inn mot bjørnen, og så ser du et brunt hus, der bor jeg gleder meg å ha sex. Vil er ikke med H, så jeg tenker at det er veldig lett å fikse på den. Ja. Krissefaen, jeg ber for deg i kveld. Hvorfor var bryna dine så fucka, Nelly? Sorry, jeg elsker deg, men de var triste. Story of my life. Du lignet litt på Perreiselin. Som om du har sex, Nelly. Du drikker saft, din hore. Som om du har sex. Jeg bare tenker hvor mye skal jeg ta til meg denne kommentaren fra en som kaller seg for dog inhaler. What? Men jeg drikker saft, men jeg er ingen hore. Beklager. Beklager, du hadde vært gammel nok til å kjøpt hore uansett. Skal du lage en porno? Jeg tenker ikke å lage en porno, nei, beklager. Men hvis jeg ombestemmer meg, så selvfølgelig skal jeg si fra. Ikke alle gutter er fucked, Nelly. Jeg tror du er mer fucked enn de fleste gutter. Ja,
ditt, jeg. Skjønner ikke hvordan dette kan være underholdende. Dette her er også da en av kommentarene som jeg tenkte jeg skulle ha i banneren min, som er liksom litt sånn beskrivelse av content jeg lager. Hva var det nettopp så nå? Det er litt sånn. Kan du bade naken? Jeg bader naken hver gang jeg bader. Nei, det gjør jeg ikke, for jeg bader jo når jeg er ute blant folk, og da bader jeg heller ikke naken. Men jeg skulle ønske jeg kunne gjøre det. Hadde jeg et badekar, så hadde jeg selvfølgelig gjort det. Aner ikke hva jeg gjør her, men jeg ble fristet av titelen. Det er siste kommentaren jeg har lyst til å putte i banneren min. Det er, ja. De tre er veldig sånn, veldig beskrivende, vil jeg kanskje si da. Du er jo bare på fest. Ja, jeg er veldig, veldig ofte på fest, og det er fordi at jeg lever i min beste år. Å, fy faen, det var forferdelig. Jeg beklager veldig at jeg går så sykt hardt utover livet ditt, at jeg er så mye på fest. Jeg skal prøve å skjerpe meg. Clickbait! Ikke nok pupper. Au! Det er liksom sånn... Når dere liksom går på ting jeg gjør, så er det greit å hate, men jeg liksom tenker sånn... Utseende. Fryktelig vondt. Hvorfor ser du som en hore? Nei, vi handler vel i samme gata, kanskje? Håret ditt er så kult, du kan bli med i et band. Kanskje jeg skal det? Jævlig lang intro, fy faen! Kom til poenget med en gang, idiot! Altså, det finnes flere valgmuligheter her. Enten så kan man jo krysse ut videoen, eller så kan man spole i den. Det gjør man hvis du holder musepekeren over videoen, så kommer det opp en rød strek. Den kan du klikke på bortover, så ser du når videoen begynner. Lifehack! Så har vi en her som lurer på hva slags redigeringsprogram jeg bruker. Jeg tror alle videoene mine burde kommentert på noen spørsmål av deg på under 10 minutter. Jeg bruker Final Cut Pro X. 10. Eller noe annet. Ok, jeg må bare si det at jeg blir litt redd da for følgerne mine når jeg ser hva slags mennesker enkelt av dere er. Så jeg tenkte jeg skulle ta med en sånn siste lille sånn rant her da. Det er en som starter og kommenterer. Jeg er 12 år, og jeg har en kjæreste, og hun vil ikke gå lenger enn en high five. Og vi har vært sammen i 3 år. Hva skal jeg gjøre, Nelly? Så er det en som skriver. Vil hun ikke ha en klem en gang? Det er bare trist. Si det til henne. Start med å være forsiktig. For eksempel, hvis dere ser på film, så hold rundt henne. Begynn med klemmer, og så til slutt, hvis hun er komfortabel, går det videre. Rape. Stikk en kuk i fitta hennes, så ser du hvordan hun reagerer. Ta det derfra. Snakk med henne, og spør hva faen er det som har skjedd. Kyss henne, og så kanskje hun begynner å føle seg mer komfortabel med deg. Hvis hun ikke gjør det, så burde du eventuelt slå opp. Haha. Jo, vi er 12. Puler, mann! Ta på puppene hennes. Da vil jeg bare avslutte med å si til alle usikre smågutter og småjenter der ute, som ikke føler seg klar til å gå lenger enn som så i et forhold. Det er helt greit. Ikke la ekle små barn skremme deg. Det her skremmer meg at hvis folk tør å skrive sånt åpent lyst på YouTube, hvordan faen er det med friminuttene på skolen, tenker jeg. Men det var dagens lille video, Trudelutt. Jeg håper dere likte videoen. Gjerne kommenter i kommentarfeltet hva slags video du vil se neste gang. Og så snakkes vi i neste video. Hejdå! Oi. Å, faen.